about this. Oh my god, I'm all super fluid. Now I know, I swear. Hannah, it's gonna be too skin. It's gonna be too skin, also doing it. Now I know what's real, what's fake. Bum, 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 fake. Yup. Marcus Gamer Pursuit. Oi. Men, altså, hvorfor møtte vi Nathaniel kjøpe LeBron James? Basket nerd. Du nerd? Kalt du meg nerd? Han basket nerd, sikkert. Jeg liker basket. Jeg sa til Nathaniel. Nathaniel, gjør du 90s? Hører du meg, eller? Nei, gjør ikke. For det er ikke vennene dine, her. Ok, ok, ok. Ok, greit. Minis. Uten å crouche. Veldig smart. Minis uten å bygge en vegg. Det der var så free hit for meg, ass. Ja. Jeg bomma jeg det der. Ok, mhm. Ikke bra. Du bør ikke gjøre det. Du bør hoppe. Ja, bra. Ja, bygg en boks rundt deg. Ikke gå inn i stormen. Antibak! Antibak! Var det du sa? Sa du antibak? Nei, det er det. Ok, dårlig. Wow. Dude, that's got shit on. Dude, that's got shit on the floor. Bro, han just got shit on the floor. The floor. Nathaniel just got shit on. Nathaniel spray veldig mye, ok? Skjønner jeg, dere må passe på det. Nathaniel er beast. Dere må passe dere for Nathaniel. Han spray mye, ok? Han er beast, man. Det er ikke lov å pushe. Nå har jeg vist dere avvarselen! Nei, Markus, kan jeg time? Nei, Aksel. Hvorfor skal du time? Du er jo bedre. Nei, Markus! Nå må du slutte. Ikke skjøn meg kikke deg, Markus. Oi, oi, oi. Men kikker du, Markus, i sannsyn? Nathaniel! Nei, jeg kikker deg. Hei, Nathaniel! Ja. Jeg vil ikke deg også nå. Monkey! Hva vitsig! Men ja, Monk. Hæ? Jeg har ikke skått shit om... Det er så irriterende å ikke være friend. Jeg shit om Nathaniel. Nå skal jeg så på jævla. Aksel sitter mot Jassa, men han må andre fra andre. Hvor er jeg, Mathias? Nathaniel sa at det er sånn kjære. Å, shit, det var ikke jeg. Det er sånn ting next to your weapon in your World War 3. Nå skal jeg kikke alle sammen. Oh my god. Det er kontrolleren min. Gå inn i boksen. Hvis det er ting next to meg som jeg skal bruke i World War 2, da skal jeg bruke telefon. Mathias, skal jeg si deg hvem min beste venn er? Hvem? Selvfølgelig PlayStation 3. Har du sett den der? Har du sett den der? Min favoritt, eller min beste venn? Kan du rulle meg mot Jas fødte? You're the man, but I got you, I got you, I got you, P.D. Mathias, du er bra nå, hør at du er beste venn til Aksel. Aha. Nei, hvordan? Min beste venn til Aksel, er det moren din? Er det moren min? Aksel, liker du moren min? Nei. Hæ, liker du ikke moren min? Aksel, du får overleve. Du får overleve. Du må spise 5 dager. Aksel, du må overleve i dag. Du får lov til å spise 6 dager om 6 timer. Dere skal bare sitte hjemme. Fikse noe med det. Jeg skal bare... Åh, shit! Halla? Hvor er de svarte mine? Oi, de lille! Nei! Hadde ikke alt! Og det er ikke noe varmt da! Oh my god, I'm insane. Nei, de bare... Jeg bare tuller med deg! Jeg bare tuller med deg!
Jag vet inte. Hvorfor kjøpte han bare ikke greedy favorittdansen hans? Halla, nå kommer jeg for å større på den. Nei, bare tuller, jeg skal gå. Nei, Ivar! Har du kommet? Da er det for seg. Jeg bare aim! Jeg vil bare teame med noen! Aksel, du kan teame med meg neste gang. You told him straight like that? Vær stille, skal jeg kikke deg, eller? Nei, ok, jeg skal være stille. Jeg er ikke på en klider en gang. Jeg klakket han, og så... Større koffene. Fuck! Monkey, nå bander du ikke! Jo, du må være lov å bande litt her i livet. Hei, Ivar! Nei, mamma. Nei, Monkey, nå bander du igjen. Monkey, nå må du være snill. Nei, jeg har ikke sett meg som en sofa. Hadde ikke blitt bandet virkelig. Nei, jeg måtte reloade den. Åh, fuck. Nei, Ivar, nå sa du et sykt ord. Tror du jeg bryr meg? Nei, ikke det hele tatt. Det er bare bra, da. Nå kan noen lage å slippe deg. Nei, du bryr deg aldri. Nei, Ivar, nå kommer du slippe deg. Ivar, Ivar, jeg kommer med sandalen min på skolen etterpå. Nei, i morgen. Nei, ja, i morgen. Det er ikke skolen i morgen! Det er skolemålen, ikke sant? Ja. Ivar, Ivar, Ivar! Hæ? Ivar! Jeg kommer! Du går til skole på skolen, da er du fucking... Bra, hvem vil det, Mathilde? Ja, Mathilde kanskje, hun tar meg. Men hvem vil det, Iben? Hun, vil, hun elsker jo stillelesing. Ja, hva er gære på huden? Nei, jeg vet hvem som vil det! Oh my god, det hadde vært så bra nå! Jeg hater at Iben vet hvem jeg bor. Hæ? Ja, fordi du bor der! Hvem er Iben? Er det noen som vet hvor du bor? Aksel, du må bytte, altså! Hun er inne i klassen. Hun bor ikke så langt unna meg. Og hun er så irriterende. Jo, du får det, jeg tror jeg er hun. Jeg kan ikke leve med hun et sekund. Ta meg! Det er fem! Jeg skjønner ikke. Det er typ fem med støkke pantsen. Hvis noen sniper meg, da blir jeg med det. Jeg hater Iben. Og så en elsker stillelesing. Iben? Bro, du er på stillelesing med sjukke blant i dag. Nei, Iben! Hun har jo hoppet til 50 år. Aksel, vi skal kanskje se hele i dag. Jo, jeg drepte deg! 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 Nei, nei, Mathilde skal på shopping. Hun torturerer meg, Eli. Hun kommer til å torturere henne. Ja. Dere... Mathias kommer til å bli torturert her, Eli. Oh my god, slay. Dette er... Dette er Eli. Kan vi spille skåd eller sånn? Ja. Men akkurat nå hørte jeg ikke forskjell på deg og Eli. Ja, men noen må... Ivar, du er en av tidligere. Men dere vet, Iben, hun går i sjette. Hun går jo i tredje, da. Iben går ikke i sjette.
Hun går i tredje. Nei, hun går i femte. Hvor gammel er du, monkey? Hvor gammel jeg er? Ja, jeg er 10. Oh my god! Jeg vet hvor gammel jeg er, da. Vet hvor gammel jeg er, da. Kan ikke du please bare roe deg? Kan ikke du bare holde? Gamle Eivind vet hvor gammel jeg er. Ikke sint. Mathias, ikke sint. Det er 9 eller 10. Det er 9. Ja. Jeg tror hvor gammel jeg er. Riktig, Markus. Du er 10. Nei, fy faen. Du er 10 eller 11. Flexing her, Ivar. Er det dritredd her? Jeg føler at det fucking ser jeg kommer etter meg. Nå. Blir det litt flexing her, Ivar? Åh, oh, shut the fuck up. Oh. Flexing, jeg ligner. Åh, oh, bra, jeg ligner. Det er noen som skal på begge to. Åh, oh, 16, jeg ligner, Ivar. Åh, oh, det er dritbra. Fader! Nei, nå sa du et stykke noe til, altså. Det er ikke greit. Ingen bryr seg. Mathias, du er jævlig irritert. Tusen takk. Det var et veldig fint kompliment. Ja, det var det. Det var også veldig menneskelig. Like irriterende som lynet mitt til Ivar. Lynet til Ivar som han lager når han er i seng med et lama. Akkurat jeg holdt på å si. Jeg tror den ikke er det med en dame. Jeg tror ikke helst Iben vil ha en mann. Jeg tror helst hun vil ha skolen. Men hun ikke har gjort det da, nå. Hun vil ha rektor. Åh, shit, ja. Ja, men roen er litt. Var ikke inn på en lærer, da. Han må stå der. Ja, sånn. I'm so confused, baby, can't you see? Please come and kill me. Sweet bubblebee, I know what you want from me, da. Ivar, hvorfor er du så mad? Ivar, du tok feil, haha. Du greier ikke. Du greier ikke å se fremtiden, haha. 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 Hvis du kaller deg, la da da da. Jeg kommer fra Pakistan, la da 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 da. Ivar, du var litt stille. Du er mad i hodet ditt, man. Hvorfor er du mad for å tappe et game, man? Chill. You're literally so bad. 200 pump. You see, right in your head. You're literally zero ping, 0 inches. Hei, Nathaniel. Går det bra med deg i dag? Hva er jeg så allerede? Ivar er virkelig mad for at jeg har tatt på en spil. Det er ikke det! Bra, Mila, kan jeg lade du? Oh my god! Ha! Insane, oh, yes, go, oh my god, that's so insane. Oh,
Nei, det var ikke sånn.